Hei alle sammen, jeg heter Harald Eia. Husk å se på Stjernekokken. Hvis ikke ser på, så lærer du aldri å lage grønnsakssuppe. Hei og velkommen til Stjernekokken. I dag har vi fått med oss Kristin Skogheim, Tom Stjensen, Tommy Fredvang, Benke Andersen fra God Morgen Norge, Line Meister og kunstneren Vebjørn Sand, Mr. Paradise, selveste danseband dronningen Jenny Jensen. Gled dere! Vi skal bare følge med. Den gyllene middelvei. Ja, riktig. Ja, det gjelder for alt i livet, også for matkunst. Ja! Så nå er vi i gang. Så må vi ha lukt til det. Men det var feil. Det var feil kjelo. Det var feil kjelo, Vebjørn. Nei, det var det ikke. Jo, så hun sa det, hun. Vi skulle ha den i den, men det får bare være. Vi kan... Vi bruker det vi har. Og se på den drevne, omsorgsfulle, varme røringen der. Jeg ser det. Det er bare det kjærlige. Det er mesterlig. Meisterlig. Ja. Vi kan være tre meisterkokker. Ja, tre meisterkokker. Ja, men da synes jeg kanskje at vi venter på dette, så synes jeg vi skal gjøre den, så vi bare står og henger. Det er kjedelig det, da. Ja, for den der er egentlig ferdig. Den bare holder vi varm til risen er ferdig. Så da synes jeg at du kanskje skal finne deg et maleri å male, mens vi skal ta oss en dans til Linni. Skal vi danse? Ja, vi skal danse! Ja! Kan Linni Meister og Matt Alvarez Ole Fenris komme til dansegulvet for sin dans? Ja! Ja! Hvor får du all energien fra, Mats? Nei, det må du fortelle meg og seerne, for de er vi veldig nysgjerrige på. Det er bare å få diagnosen ADHD, det, så får du all energien. Men den bor jo litt i oss alle. Jo, jeg har det. Det er bare å gå og hente den frem. Det håper jeg har litt av. Du har det? At den energien din er så god og full av kraft og begeistring, at det smitter. Takk. Ja, så da har jeg fått litt av det, ja. Takk. Fantastisk å få være her. Ja. Jeg, som er verdens verste kokk, du er det. Skal lære folk å lage mat. Men hva er det du skal lage? Vi skal lage grønnsakssuppe. Ja! Stangselleri. Ja. Ding, ding, ding. Og da? Det ser ut som knerten. Ja, det gjør faktisk det. Knerten. Bruk helst en kjele av metall, ikke av papp. Okay. Nei, det er synes jeg selv. Da brenner det. Akkurat det som skjer. Du har jo jobbet en del med han der Bård. Ja, Bård og jeg har jobbet sammen mange år. Ja, jeg husker når vi hadde en gruppe av Lille Lørdag. Ja. Og den der... Ja, bra. Så gi meg en sprudlende pomfret med blanding som vi tar seg en island. Så skal jeg knuse en blandersås for deg, min venn. For du det bistasjonen. Svikter aldri jeg. Veldig! Ja! Ikke kniven! Ja, bra. Jeg trodde vi kjører kniven. Yes! Ok, man bruker ganske mye energi på å lage grønnsakssuppe. Ja, ja. Så, men det får vi tilbake når vi spiser. Ja, det gjør vi. Hvordan er den hatten din? Det funker fett. Jeg synes jeg er smurt. Ok, så er det denne, da. Det er celluliten, da. Hva kalte du den? Celluliten, er det greit det? Celluliten? Celluliten? Er ikke cellulit sånn der hud sånn på sånne... Jeg vet hva faen er det da! Er det ikke celleri? Celleri er det kanskje heter, ja! Lukter den digg? Nei, lukter cellulit. Cellulit. Ok, skal vi se. Hva skal vi gjøre med meg? Tuttene! Jo, jeg vet ikke hva som streng. Nei, jeg er ikke streng! Åh, nå gjorde jeg noe med aldri å gjøre. Hoppe med kniv. Skal du hoppe, legge fra deg først. Og så kan du hoppe. Ok, så sier jeg stopp. Skriker jeg stopp. Jeg kommer til å skrike høyt. Ok, greit. Du kommer til å skvette. Ja, det tror jeg på. Er du glad? Ikke skvette så sør du da. Nei, da. Når du kommer til å skvette. Ja, ikke kom igjen da, ta det. Ja, men jeg er ikke noe tyngre her. Nei, ja, da. Stopp! Tulling! Jeg sa ifra. Ja. Jeg har lyst til å smygle Ringenes herre. Ok.
My precious, I want to cook with you right now. Precious, my precious. The others want me to tell you how to cook the fucking food. Du er sjukt bra, mann! Du er jævlig bra! Det var jævlig bra! Takk. Du har stått som med Ringenes herre og Ringenes herre og Ringenes herre. Jeg blandet sammen Ringenes herre og Ringenes herre og Ringenes herre. Ja, det er litt en feil. En kirkeklokke. Jeg blandet sammen. Ja, dette var bra. Dette var gøy. Ja. I dag får jeg besøke en ordentlig kokk, nemlig Benk Andersen fra God morgen, Norge! Se, så får jeg fine sånne. Fantastisk. Du er jo litt skikkelig sånn born to be a chef. Ja. Mats spesial kan du kalle den der, da. Ja, det kan vi gjøre. Eller Benk og Mats spesial. Ja, det kan vi gjøre. Ja. En liten tesje bare, en sånn liten dash. Ok, du får si hjelp. Jeg sier stopp. Stopp. Ja, det var akkurat passe. Ja. Skal se om den har forandret seg litt. Skal du se om du ville ha servert den til gjestene dine? Å, gjettomma! Var ikke den god? Jo, den var jævlig god. Det synes jeg også. Bortsett, jeg bruker ikke sånne ord som deg. Jeg sier at det er veldig god, ja. Det er veldig god, da. Eller Arne Brimi sier at det er hjelma godt, sier jeg. Hjelma godt? Ja. Men vet du, på TV så jukser vi litt. Ja. Så vi gjør det her i dag, da. Ja, det gjør vi. Vi kan late som den har kokt i 15 minutter, kan vi ikke det? Jo, det gjør vi. Så nå har jeg laget en sånn god tallerken til deg her. Nå har jeg pyntet den med pesto. Vi må se om du godkjenner den, da. Mm. Oi, hvor sterk. Hvor sterk? Ja, men den var god, da. Jeg tror du var sånn ekstra krydder, jeg, til denne suppa her. For å være ærlig, den eneste maten jeg kan lage er pølse med lompe. Ja. Men du har fått ditt eget kokkeprogram for å lære å lage mer mat. Riktig. Ja, det synes jeg er ganske bra, da. Ja, det er jævlig bra, faktisk. Du, jeg må bare, har du smakt på den chorizo-pølsa? Nei. Åh, den var veldig god. Mm. Smak på den der. Så. Nei. Ok. Ok. Nå skal jeg... Nå har du pølsa der. Ups, sorry, beklager. Det går bra. Nei, nå er den der. Nei, faen! Er den borte nå? Ikke noen pølser. Skal vi kjenne om de her begynner å bli ferdige, eller? Mm. Er det ikke sånn at når den går igjennom, så er den ferdig? Jeg trodde var det at når den ramlet av, så var den ferdig. Mm. Det er Gud som vet. Er det noen som vet? Se. Jeg er mest spent på om de er kokt. Det var ikke det hele dette her. Nei, det var bra. De klarte det, så de er idioter på mat begge to. Ja. Her lærer dere masse nytt, folkens. Ja. Tom og Stjensen er god på kjøkkenet. Det er ikke bare Alpida god i. Nei. Veldig god på kjøkkenet. Det må stå litt til. Men har du klart å gjøre sånn i luften? Ja. Pannekakker er rå med på det. Du er det? Da kjører jeg doble saltor og sånt på den, da. Så du har litt sånn mattrikser når du driver og lager mat? Man må gjøre det litt gøy, da. Ja, selvfølgelig. Man må gjøre det. Det er selvfølgelig bare kjedelig. Jeg er skeptisk til denne her, for den blir nesten litt sånn tjukk til å snu den. Og så er den litt sånn flytende oppå her enda. Mm. Skal vi prøve, da? Ja, prøv. Hjemme, folkens. Ja, det her kan jo gå... Ikke gjør dette hjemme. Det her kan jo gå veldig gærent også, da. Ja. Vi flate, altså! For da går den litt fortere. Ja. Nå steker den seg liksom fort på den siden, så den ikke er helt ferdig. Ja. Jeg skal ha den opp på... Jeg bare har den opp på skiva, du. Ja, det er fint, da. Det funker skikkelig bra. Det funker med rakkeren. Vi ser, da. Ja. Smaker på... Smaker på herligheten. Mm. Det virker veldig ferskt og fint, det brødet også, da. Mm. Lukter opp av egg. Mm, det er ikke det. Den var jo god, da. Smakte ingenting, synes jeg. Nei, men ikke det. Mm. Nei, jeg mener det smakte ikke... Men det var mer pepper. Okay. Det smakte egg og omelett, og... men du har jo ikke tomat på. Er det derfor du disser meg, du? Nei. Det er du som disser meg. Ok, greit da. Jeg må innrømme at det smakte ingenting, men ok, det var greit nok. Det var greit nok, men du skal ha det for meg. Det var veldig god. Jeg synes den var kjempegod. Jeg får poeng for den snuinga. Ja, det får du. Du får poeng. Det er veldig bra. Full pott, altså. Det var kjempebra. Skal vi lage noe mat, eller? Ja, hva slags mat har du tenkt at vi skal lage der? Jeg har ikke noen navn på det, men så lenge du er så blid, så tenkte jeg at vi kan kalle det for Gladlaksen. Ja, det er en god idé. Ja, ikke det? Jo. Liger du fet, da?
Ja, det elsker jeg faktisk. Du gjør det? Ja. Du er glad i laks også, du? Jeg er jævlig glad i laks. Du er det? Ja, men altså, jeg liker faktisk laks bedre enn jeg liker torsk. Du gjør det? Ja. Ja, det gjør jeg også, faktisk. Hva lærer man ikke av deg, sier jeg? Ja, så jeg kan litt, sa du. Ja. Ikke bare spille. Nei, nei. Jeg er din alene, det er med deg jeg hører hjemme. Jeg vet at du sång meg. Jeg vet at du sång meg. Du følger tankene mine. Med deg føles livet for kort. Sjekk her, da. Det er da vi ferdig, faktisk. Hva vi har fått til. Bra jobba. High five. Smaker på det, eller? Det må du gjøre. Ja. Får håpe at det faller i smak hos deg nå. Får jeg vel aldri komme tilbake igjen, hvis ikke. Da, men det var godt. Er du godkjent? Du var godkjent, altså. Ja, så bra, da. Mm. Vet du, i dag skal vi jo lage fiskeburger. Ja. Er du glad i det, eller? Ja, jeg vet det. Skrøll en halv løk. Det er løket som er kjipt, da. Da begynner vi å grine, da. Ja, vi gjør det. Ja. Det er ikke så ofte jeg gråter, så jeg tror jeg er godt av det å vise deg litt sånn feminine sider. Skal vi se. Jeg har lyst til å spille til deg noen spørsmål om kvinnfolk, for jeg vet at du er skikkelig sånn kvinnebetårer. Jeg er for glad i kvinner, i hvert fall. Det er ikke alle som er like glad i meg. Nei, det skjønner jeg. Hvor mange kvinner forventer at mann skal betale når de er på date? 1, 33%, 2, 80%, eller 3, 45%? Jeg vil egentlig tro at det er 100%. Hvis det ikke er svaralternet, så tipper jeg 45%. Er riktig svar avgitt? Ja, jeg håper det. Var det feil? Ja, det var 33. Hva er den gjennomsnittlige BH-størrelsen? Det er 80 B. Er du helt sikker? Ja, følge mine beregninger så er det det. Det er feil. Det er det! Da har jeg møtt feil damer, altså. Ja, det må du ha gjort, da. Hvor i Norge er kvinner mest fruktbare? 1. Tromsø. 2. Rogaland. Eller 3. Oslo. Jeg tipper Tromsø, i hvert fall de som har med sex, tror jeg. Du kan lite om kvinner, altså, for det var Rogaland. Er det Rogaland? Ja. Nå har jeg klart å si feil på alle spørsmålene. Jeg tror jeg må begynne å bytte miljøet, for at det du sier på det quizen her, er ikke sånn damer jeg kjenner, altså. Nei, men da kjenner du kanskje feil damer. Jeg gjør det. Det var kanskje disse feil. Kanskje derfor jeg er single også? Ja, kanskje derfor du dytter deg skikkelig, Mari. Ikke bra. Ta-da! Voilà! Fiskeburgere, allas! Petter og Mats. Yes! Det er dream team, ass! Konge! Ja. Skal vi smake det? Ja, nå skal vi prøve. Jeg tror jeg kan ta. Var det godt? Mm. Det var kjempegodt. Det er så kult, da. Ordentlig kult å ha deg. Like sånn, Mats. Ja. Det var en ære, altså. Jeg har noen kokkel der. Jeg kan prøve å sette det på hodet ditt. Det blir bare så liten fjert mett oppå. Jeg får sette den der, da. Ja, det funker det, altså. Ja, jeg synes jeg har det jo. Ok, da. Det funket, det. Ja, du kledde den veldig godt, synes jeg. Nei, det blir nordlending. Ja, det blir nordlending, ja. Jeg kan snakke nordlandsk. Jeg blir overrasket av vennene og familie med god eplekake, vet du. Ja, det er kjæresten min, kanskje. Ja, ja, ja. Oi, oi, oi. Ja. Mr. Chef. Ja, ja, ja. Mr. Chef er fri! Jeg fikk ikke helt reisen om spikkinga her, da. Det er litt sånn kjærlighet i det. Det er det. Det å lage en hyggelig stund. Ja. At man skal... Romantisk stund med lys og sånn. Ja. Ja. Nå må vi gjøre det med en melding. Du må finne hva det er for det kaka kjør. Jeg er lei av å gå i rute mellom vaskebrett og fjør. Nå får du finne hva det er for det kaka kjør. Det er klart det blir bra! Woo! Da. Takk for at du kom hit til Kjernekokken her, Alaya. Tusen takk, Mats, for at jeg fikk lov til å komme. Vær så god. Da går jeg ned den hemmelige luken min, inn i mitt... Greit. Ha det bra. Og vi er tilbake neste uke med flere kjendiser og nye kokkerier, så vær så god! Ha det! Jeg visste ikke om jeg skulle gå ut til å bli her. Veldig godt, du sa. Mm. Godt. Mm. Mm.